I går så var jeg i Oslo, og da var jeg innom Glassmagasinet og Oslo City. Der kjøpte jeg fire matprodukter til sammen, da. Og kjøpte med meg. Det første kjøpte, før jeg da på Glassmagasinet, da kjøpte jeg Tinted Lip Conditioner SPF 15. Og da kjøpte jeg feil farge, så jeg bytte den på Oslo City. Men nå har jeg tatt en lykke, og den heter Gentle Coral. Her ser den ekstremt oransje ut. Skal vi se. Jeg tror ikke det går an å ordne på artikken nå. Men den er ikke så oransje. Den er veldig, det er mye rødere. Ja, jeg har den slett nå. Den tar litt mye mer på. Det er jo en Nikon, da, med farger, så den er veldig effektiv å bruke. Jeg elsker den, den er kjempebra. Og ja, det var et veldig godt kjøpt. Den er veldig godt kjøpt. Og så kjøpte jeg en MAC Foundation, Select SPF 15. Fargen heter MC20, og ja, den er veldig lys, men den er min farge, da. Så ja, jeg har den på nå. Jeg er veldig glad for at jeg kjøpte den, for den er veldig dekkende. Den er veldig, veldig god. Så den anbefaler jeg veldig å kjøpe. Og så kjøpte jeg en paintpot. Jeg tror det her er limited edition. Hun sa det i butikken at det var limited edition, og stod på en sånn limited edition hylle også. Så det er det. Den heter Coral Cream. Og dette er også en korallfarga. Og den er kjempefin. Den har jeg på meg nå. Den er litt sånn rødaktig den nå. Det er bare kameraet mitt som ikke klarer å fange opp fargene helt. Og så kjøpte jeg en MAC Energy Gel i fargen Kid. Ja, den er litt lys. Litt lysfarga. Litt lys. Veldig fin. Okay. Og jeg har ikke prøvd med den, da. Jeg har kun prøvd den på handen og sånn, men jeg skal bruke den i morgen. Så jeg vet, det var det jeg kjøpte av Max Obisti. Og så kjøpte jeg den her, som jeg har hatt med meg nå. Det er en liten skjorte. Jeg har kunnet bruke den i tallet, da. Og en ting jeg synes var veldig moro, fordi når jeg var på Glassmagasinet for å kjøpe første Max-sminka, så så jeg gjennom alle utplassene. Og da synes jeg det ligner ekstremt på Elfina. Og jeg hadde jo med meg min. Så jeg tok opp min for å vise, eller liksom sette den siden også, for å se likheten. Og den er helt lik. Det her er Elf. Den er helt lik størrelsen av. Hvis innholdet er likt, så er det nok helt litt produktet. Jeg tror ikke innholdet er likt, det ser jeg ikke. Men i hvert fall, produktemballasjen, som her, den ser jeg likt. Det gikk sett det like alt. Så det er litt moro. Ja, det var det jeg ville vlogge med deg. Jo, en ting til. Mamma kjøpte også en liten sånn lipbalm-aktig greie. Her fant den, her, den ser sånn ut, den heter Fix & Rouge Balm Lip Repair, og ja, den er kjempebra, den inneholder bare bra ting, den er ekstremt bra, og hvis du har tørre lepper, du får så mye lepper med en gang, da, den er så effektiv, og jeg synes den er så bra, så, jeg skal ikke åpne den. Der. Nå ser du den. Helt sånn hvit. Balsam. Leppebalsam. Lippbalm. Så det er et veldig bra kjøp, og den kjøpte vi på, så ser vi kjøpte den på Glassmagasinet. I Oslo. Ja, og så var det at jeg skulle også kjøpe en paintpot som heter Groundwork, men den hadde vi ikke på Oslo City eller Glassmagasinet, så da jeg kjøpte en malerbøk. Det var en sånn brunaktig farlig. Det var veldig fint. Ja, det var det jeg ville vlogge om. Så håper jeg at dere får en fin dag.